Innst inne i Simadalsfjorden i Eidfjord kommune i Hardanger ligger fjellhyllegarden Kjeåsen. Tunet henger som et ørnereir 530 stupbratte meter over fjorden. Og oppetter disse flåga klorer en svimlende gangsti seg fast. Den eneste vegen til gards i tidligere tider. Der oppe bor et eneste menneske. En 70 år gammel kvinne. Halve livet har fjellhylla vært heimstaden her. Jeg hadde jo tanten min her, Margrethe, da, som begynte å bli gammel og skrøpelig. Og så slutta jeg jobben i Oslo. Jeg hadde god jobb. Jeg var i gartneri og reiste hit. Og var hos henne. For hun kom da til sengs og ble liggende der i 4 år som vi stelte henne. Etter noen år så kom da Guri, søsteren min. Og vi trivdes jo veldig godt her oppe. Vi syntes vi hadde naturen innpå oss, og den friheten og friske lufta, ikke det stresset som er i en storby. Og her hadde vi all slags arbeide som vi stortrivdes. Og jeg vil ikke snakke om den første våren. Nei, det var altså så flott at det var sommer nede, og her var det vår og vinter oppe i fjellet. Det var noe av det vakreste jeg hadde sett, synes jeg. Men altså, etter at tanta døde, så hadde du jo det gjort dykkerplikt og mer enn det. Og all mulig fornuft tilsa at jeg skulle reise tilbake til Oslo. Og likevel så ble det værende. Ja, da vi hadde sterke røtter her, vet du, mor var herifra. Og vi så mulighetene her, at det her gikk det an å være. Hadde sauene da, som vi likte veldig godt, og hadde dyreopplevelser om vinteren. Og så vi så det var mye mer rikdom enn å være i en by. Nå er også Guri død, og Bjørg er att alene. Tapet av søstera var et hardt slag. Spesielt er vinteren i ensomhet lang. Men hun ønsker å bli værende så lenge det lar seg gjøre. Kjeåsen har vært bosatt i 400 år. Margrethe var den siste rettelige brukeren, og hun bar avlinga i hus på rygg, slik folket på Kjeåsen alltid har gjort. Men under slotten fikk hun kjærkommen hjelp av Guri og Bjørg og andre slektinger. Det var 2 gårder på Kjeåsen. De siste fastboende i nabotunet var 3 ugifte søsken, men med åra ble de for gamle til at de kunne bli værende. De flyttet, og Margrethe ble tatt alene. På slutten av livet skulle hun få oppleve at det ble bygd veg forbi Kjeåsen. Hun kjørte han en eneste gang i ei kiste. Vegen som kom i 1974 i samband med vassdragsutbygging varslet en ny tid. Bilvegen var forutsetningen for at Bjørg og Guri kunne bli værende. På den andre siden, om vinteren kunne vegen være stengt både i dager og veker av ras eller rasfare. Dessuten var han lang, ikke gikk til bil, ikke gikk til buss heller. Over en hendig gang så de seg i stand til å legge drosje og dra ned til bygda. Det gikk likevel an så lenge det var 2. Det ble verre etter at Guri brått døde for 3 års tid siden. Det har vært et forferdelig savn, men så er det det at du må liksom arbeide hele tiden og også få tankene over på noe annet. Det er det eneste, altså, å være interessert i arbeidet. Den første vinteren Bjørg var alene på Kjeåsen, var hun til og med isolert i lengre tid. Jeg var jo ikke nede på 2 måneder. Så da var det ras og voldsomt at det på flere steder, og da var mildvær, så jeg sa ifra til at de ikke skulle brøyte på grunn av rasfaren. Så da var jeg innestengt. Men å sitte her oppe, Mo, alene, og vite at hvis du skulle få behov for hjelp, så er kanskje hjelpa ikke i stand til å nå fram? Nei, men det er jo helikopter nå, da, så det er ikke noe problem, så sant telefonen virker. Ja, hender det at den også bryter sammen? Ja, det har hendt.
spesielt da søsteren min var dårlig da, for da hadde jeg ikke mobil. Så det var ganske prekært altså. Sydvesten, den kan være hard når det stormer. Det er noe av det verste. Og som regel så er det mye sne her. Jeg har opplevd 3 meter med sne. Så det er det meste laget. Men stormen var noe som forfedrene hadde respekt for også. For det ser vi ikke minst på måten huset er bygd på. Ja, det er jo veldig viselig bygd. For at låven er jo bygd inntil stovehuset. Så du kan gå ifra gangen og ut til låven. Hvordan er det her når det stormer som verst? For det var følelsen at det knaker i hele huset. Så da gikk de gamle ned i fjøset og var der til det hadde stilnet. Mm. Så der, jeg husker mor og jeg, vi måtte jo legge oss her nede en gang, for vi turte ikke å ligge opp på lemmen, som vi sier. Så det kan være ganske friskt, ja. En gang iblant kan det være vassløst. Det hendte senest i fjor vinter. Og da må Bjørg bære det vatten hun kan i hand og på rygg fra elva og heng til gards. Vassvegen er et par 300 meter lang gjennom snøfonnene. Ved må hun også ha, og selv om hun får mye hjelp med den, tek hun seg gjerne en tur på skogen. Fjellgardsmennesker vil helst være selvhjelpte i det lengste. Bekymrer det deg at du er ute i skog og mark, og så skal det inntreffe noe, og så er det ikke hjelp å få? Det har jeg begynt å tenke på nå, men det gjorde jeg jo ikke før da. Så da tenkte jeg ikke så mye på det, men nå tenker jeg virkelig på det, at tenk om jeg blir liggende, og så ha dyr i fjøset, så jeg må være litt forsiktig, ja. Ja, nå skal du ha mat. Sauene er stort sett det selskapet hun har i vinterhalvåret. Det har jeg et veldig nært forhold til, så det er vel det som holder meg igjen her. Det er vanskelig å kvitte seg an med dem, for det blir som de beste venner. Så har jeg jo masse fugler som jeg mater, så det er også utrolig mye selskap i. En vinter hadde jeg forresten 3 hjorter. Jeg hadde ute i tun her som jeg matet. Og det var virkelig en opplevelse. De kom vassende oppover bøen her med sneen langt opp under bringa. Og fant jeg, så la jeg maten ut i hver sine haver, men da var det han som skulle ha førsteretten først å spise seg med, før de andre fikk. Så det var veldig artig å se. Har du hatt andre dyr på besøk også? Ja, vi har hatt hvitreven. Den hadde vi 2 vintrer. Den var helt opp på trappa og fikk seg mat, så det var veldig fint. Og harer hadde vi ute her, 4 harer som vi ga mat. Så det har vært veldig fine dyreopplevelser. Mår og røyskatt. Det er langt fra Kjeåsen til det travle Hovestadsgaten som Bjørg Vik vokste opp i. Og glad er hun for det. Likevel kan det nok bli vel ensamt iblant. Jeg har hatt 2 juler helt alene, så det synes jeg er litt tøft. Så da blir det noen tårer
det gjør det. For da kom jo alle minnene fra barndommen i Oslo, og da søsteren min var her. Vi hadde det veldig godt sammen, så det er stort savn. Så jeg er glad når den er over, ja. Det er tredje vinteren du er her alene, etter at søstra di døde. Hvor lenge orker du å holde det gående? Nei, jeg tenker jo på det mye at nå må jeg slutte. Men så er disse dyra da som holder meg igjen. Men det kommer jo an på helsa da. Så sommeren kommer da, så begynner det med slåtten og fyller låven igjen. Så nei, vi får se. Det har blitt mange tunge motbakker å gå. Vegen var i seg selv den store bøygen for folket på Kjeåsen. Rosa går opp etter bratteste berget. Vegen var vanskelig, og problemet meldde seg alt før oppstigningen tok til. Langs stranda stuper berget bratt i sjøen, og for at den skulle komme seg over, ble det bolta stokker i berget. I dag er det bygd en gangbru som gjør det enkelt å ta seg fram over Svaberget. Ned under berget, ned ved sjøkanten, bygde folket på Kjeåsen ei hytte. Der kunne de lagre mat som skulle fraktast, eller ha tørre klede til byte. La oss ta turen etter de gamle stiene, sammen med henne som har gått der talløse ganger, for å prøve å få et inntrykk av det slite og de farene som de levde under, og den evne de hadde til å utnytte det ugjestmilde landskapet. Ja, der hadde Tores folk i kirkeklærne sine. Og det var jo ivrige kirkefolk på begge bruka. Ja. Se der nede. Synd at kista ikke er tatt vare på. Ja, det er synd det. Da er det altså den store balansekunsten begynner, da. Det er så stygt her at jeg skjønner meg ikke på alle turister som går her. Nei. Jeg skjønner meg ikke på folk som bodde her. Altså, nei, det her. Kan du vel heller hadde si. Hadde de tau og halles i deg? Nei, det hadde de ikke. Og så tenk på den skoleveien, da. Ja, du må ikke snakke. Det er helt... Og så den sleipe stokken over her. Her har de lagt enda en stokk i bunnen her. Og her fôret altså om vinteren. Vinteren nå, ja. Uff, for meg. Dette er langstigen. Det er langstigen, ja. Ja, det var verste biten, vil jeg håpe. Ja, det er nok det. Du, hvordan greide folk å få en likkiste ned til disse vegene? Ja, tanten min, hun døde jo i 1927 i februar. Og da var det altså 12 mann som kom opp i Kjeåsen da, og hjalp å få kista ned. Og de kom jo oppi her, så de måtte fire kista ned fjellsiden her. Sånn. Med lange tau. Med lange tau, ja. Ja, jeg skjønner godt at bestefaren din tok konsekvensen av det. Ja, han reiste nå ned, da, flyttet ned, og så bodde i Nese da, ventet sine dager. Bodde der i 10 år. Han ville ikke at de skal boske så fælt med han, når han døde. Å tenke seg til den skoleveien de barna hadde, det er helt ufattelig. De gikk jo opp og ned hver dag i 3 uker, og så hadde de fri 3 uker. Og vinteren måtte jo barna bo nede hos familie da, for det var ikke så godt å komme opp og ned her vintersdag. Jeg husker det var 13 barn, og det er helt ufattelig. Du kan være stolt av å høre til deg slik slekt. Ja, jeg er ydmyk, ja. Det må jeg si, altså. Over å ette av en slik folkerase. Mm. Det vil jeg si, så jeg bøyer meg dypt i erbødighet for det de har
klart å bygge her opp. Jeg blir nesten på gråten. Ja. Det kan ikke være godt å ha hunden med seg i hvert fall opp her. Nei, så var det enkelt å ha husdyr. Bar jeg for eksempel når jeg skulle ha nye... Ja, det bar opp kalvene. Kalver, ja. Ja. Det er den verste børa. Jo, den verste børa skulle ha vært et svært sirupsfat. Og det var nok ikke godt å ha på ryggen. Her er det sånne klypeben som de snakket om. Det er høye steg. Ja, det er fordelen av å være lange beina. Ja. Her ser den oppover i Simadalen. Og her var det luftig. Her er det luftig, ja. Her gikk jeg en gang, det var is. Ja. Jeg hadde bare plass til helene. Fy, da var det stygt. Nå har vi kommet opp til Halgjengeheldren. Hvor de lagret tømmer i gamle dager. For det var jo ikke tømmer der oppe, så de måtte jo ned i fjellsida. Og noe frakta dem lenger utifra på båt. Og saga. Og sagde for hånd og bar det opp. Så det tok jo 30 år å samle material til husene. Er det sant? Ja, dette er sant. Det var ikke bare våningshus, men det var i låven også, vet du. Det var ikke noe småtteri der heller. Nei. Er det oppmura? Ja, det er ikke noe småstein her. Så det var en svenske, som de kalte for Sterke Svensken, som var med og bygde den trappa. Og de søkte om å få 150 kroner til veien, men fikk blankt avslag. Fra det offentlige? Ja. Hva var grunngivningen for det da? Ja, det var for at andre også kunne søke om det, som bodde sånn til da. Så de fikk, ikke et øre? Ingenting. Alt bygd privat. Ja. Så det er helt utrolig. Det er så voldsomme steiner, så. Er det Store Svensken som har bygd denne også, eller? Nei, dette her er gårdens folk som er satt opp. Dine forfedre? Ja. Ja. Men jeg synes han begynner å bli skrøpelig, ja. Det har ikke vært lite arbeid med denne heller. Nei, det har ikke vært lite arbeid. Men nå er det snart oppe også. Ja, her har vi da siste hvileplassen, som heter Nævskårkvile. Ja. Og her skjedde det noe med meg da jeg kom hit på første... Eller da, for å stelle Margrethe. Der kjente jeg en røyklukt. Og det var altså så veldig artig inni mitt indre at jeg kan ikke forklare det, hva som skjedde. Kjente lukt av pipa? Ja, pipa henne hadde tent opp, så det skulle være varmt og godt til vi kom da. Altså da, det var helt uforståelig hva som skjedde. Jeg ble faktisk tatt bergtatt. Da visste du at du hadde gjort rett? Ja, det må nok ha vært sånn, ja. Det var helt utrolig noe spesielt som skjedde inni meg. Ja. Mm.